pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg og hjertelig velkommen til episode 17 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i skole og undervisning. I forrige episode så delte vi ut verdenshistoriens første ærespris i podcastens historie, nemlig æresprisen til Odin Nøsen. Og alle store priser, de pleier jo på en måte å ha sin takketale eller takkeseminar. Og nok en gang, Odin, velkommen! Tusen takk igjen! Og Odin, du sier jo at vi må ta i bruk språkmodeller i norsk skole. Hvorfor må vi gjøre det? Vi nødt til det, simpelt hen fordi at av to viktige grunner. Det allerede blitt en del av hverdagen, og de kommer ikke til å forsvinne. Og i den diskusjonen som på en måte har oppstått, både innenfor og utenfor skolen, om kunstig intelligens og språkmodellen ChatGPT, så tenker jeg at vi kan ikke lade som om det ikke finnes. Da kommer det dukke opp nye AI-tjenester hver eneste uke, da gjør det nå. Og hvis vi som skole eller kommune bare sperrer tilgangen, så er det jo i beste fall bare på skole. Og vil vi på en måte ta det enda litt lenger, så må vi kanskje sperre tilgangen til internett på skolene. Og så må du sperre mer og mer og mer. Og til slutt så på en måte sitter du med en skole som jo da ikke er i kontakt med virkeligheten egentlig overhovedet. Og det som jeg vel nevnte så vidt i forrige episode, å lade som om disse språkmodellene ikke eksisterer i skolen, det gir bare en fordel til de som trenger det minst. Og så ressurssterke elever, de vil skaffe seg tilgang uansett, mens elever som ikke henger så godt med i skolehverdagen, de vil ikke være i stand til å bruke mer enn det de har på Chromebooken hvis de har det, eller iPaden sin. Og det som jo også er en utfordring, det er jo det at ofte ressurssterke elever, de har også ofte ressurssterke foreldre. Og det skal jeg komme tilbake til som grunn nummer to om litt. Så bare med det utgangspunktet, så mener jeg at det er vår jobb i skole å sørge for at lærere og elever både får tilgang til og blir kjent med hva kunstig intelligens og disse språkmodellene er, og hva de ikke er, hva de gjør bra og hva de ikke gjør bra. Og gjennom det, og finne ut hvordan det kan brukes til å berike undervisningen og læringen, og hvordan de må da forholde seg til det i samfunnet på toppen av dette. Men kan vi kort da bare si det at den første grunnen din handler mye om at hvis vi ikke tar inn språkmodeller, så vil forskjellene bli større. Ja, forskjellene vil bli større, og vi går glipp av et fabelaktig digitalt læringsverktøy, vi går glipp av et fabelaktig verktøy som vi kan bruke i skolen. Jeg har litt på spøk av og til sagt at ChatGPT er for underveisvurdering, det covid var for digitalisering av skolen. Det er et direkte møte med virkelighet som vi ikke kan unngå, det skal jeg si bitt litt om senere også. Men jeg vil ta grunn nummer to først da, som jeg mener er den andre grunnen, og det er det at vi må se på språkmodellene som en personlig ressurs for elever og lærere. Og det er rett og slett at disse språkmodellene, eller vi kan si ChatGPT, så er vi alle enige om at ChatGPT er en språkmodell, og det kommer flere snart, men ChatGPT er dagens. De gir både elever og lærere enkel tilgang til både fagstoff og skriving og språk som en ferdighet. Og det er til tross for at ChatGPT kan skrive ting som ikke stemmer med virkeligheten. Men poenget er at likevel at elevene gjennom bruk av ChatGPT, de får tilgang til en kompetanse som de selv eller hjemme, som de kommer fra, ikke besitter. De kan hente fram godt formulerte tekster og god nok allmenn kunnskap, som jeg vil si det. Og nå skal jeg så vidt si at jeg hører til grunnskolefeltet. Og det er ikke til stikk under stol at ChatGPT er så godt trent på det du må kunne kalle allmenn kunnskap, at det er ikke så ofte at han svarer feil.
Og det, jeg kan komme med et par praktiske eksempler som jeg har brukt litt sånn til dette, både for å forstå, for lærerne til å forstå hvordan det er, og for elevene til å forstå det òg. Og siden allmennkunnskapsnivået er rimelig høyt, så kan du bruke ChatGPT som en form for kunnskapskilde som elevene ellers ikke ville ha tilgang til. I tillegg til det å få hjelp til å uttrykke seg og formulere seg godt. Og vi som jobber i skolen, vi må jo aldri glemme hva ressurssterke foreldre gir til ungene sine i skolen. For når det oppstår en situasjon hjemme hvor ungene har bruk for det, så kan foreldrene gi ungene sine en tilpassa fragment av kunnskap og språk som ungene vil bli prega av. Og denne typen mikroundervisning er det jo da mange unger som ikke har tilgang til. Og her kan ChatGPT spille en veldig viktig rolle. Og da er det jo for så vidt bare til å liste opp en del ting. Og nå har jeg jo allerede sagt, som har jo vært en sånn diskusjon lenge, ChatGPTs forse er ikke å beskrive korrekte ting om virkeligheten, altså være et oppslagsfelt, verk, et faktabibliotek. Altså, til det vil Wikipedia, Store norske leksikon, Google og sånne ting være i utgangspunktet bedre. For en språkmodell kan skrive ting som ikke stemmer med virkeligheten, og han gir deg ikke beskjed om når han gjør det. Men det han er god til, siden han er en språkmodell, er han er veldig god til å arbeide med eksisterende tekst. Og det er derfor det er dette som bør være fokuset når vi bruker det i skole. Og det da å kunne bruke f.eks. ChatGPT som en samtalepartner, som er jo språk. Og da kan du enten bruke den til en, bare en, sånn, en samtale om et tema, eller for å få vite noe. Og da vil ChatGPT fungere rimelig godt. Men av og til så kan det hende at du må gi den opplysninger. Det jeg regner med mange som har brukt ChatGPT, har jo fått med seg at han er ikke trent på tekstmaterialet etter september 21, 2000, altså 2021. Og det betyr f.eks. at han har ingen mulighet til å vite, i anførselstegn, at Russland har invadert Ukraina. Så hvis du spør om hvorfor har Russland invadert Ukraina, så vet han ikke det. Han kan umulig komme med et godt svar på det spørsmålet, fordi han har ikke blitt trent på noe tekst som handler om det engang. Han vil klare å assosiere det, la oss bruke det ordet, til at det var noe i 2014 med Russland og Krim-halvøyen som han klarer å koble på. Så av og til så må du, for at ChatGPT skal gjøre en god jobb, fortelle han det. Russland har dato invadert Ukraina. Hva kan være grunnen til at de har gjort det? Det vil være et litt bedre spørsmål til ChatGPT, for da har du gitt han noen opplysninger som man da kan bruke i forhold til den andre teksten han er trent på. Så regelen er, det som er tekst du gir ChatGPT, det som er korrekt tekst for all del, dess bedre vil et svar i utgangspunktet bli. Og det er jo det som han er god til å forstå innholdet i en tekst. Og det betyr at han òg kan hjelpe deg med å forstå innholdet. Så hvis du har en komplisert tekst og sier til ChatGPT, kan du forklare denne teksten enklere? Da er ChatGPT i sitt ess i forhold til å kunne gjøre en jobb. Dette har vi jo snakka om, Magnus. Jeg har fått en sånn flue inn her, så derfor jeg veiver litt med armene. Og vi har snakket om at det å forbedre tekster eller få forklaringer til tekster. Men da tenker jeg litt sånn, Odin, hva gjør dere da i Randaberg nå i forhold til å, jeg håper å si, både lære opp elevene til å samtale med en sånn type chatbot, og også lærerne i forhold til hva slags type både opplæring de får, men også kanskje noe om hva slags oppgaver de gir elevene? Det første vi gjorde overfor lærerne, for det er lærerne du må gjøre noe med først, eller det første vi gjorde var å lage tjenesten ai.randabergskolen.no, sånn at vi har noe å jobbe med. Og så holdt vi en fellessamling for alle lærere i Randaberg, der vi hadde jeg holdt et foredrag om hva en språkmodell er for noe, hva gjør han bra, hva gjør han ikke bra, hvorfor har vi lyst til å gjøre dette. Det var delvis for å signalisere veldig tydelig at vi kommer ikke til å sperre dette. Vi kommer til å gjøre det motsatte. Vi kommer til å si at dette skal bli et verktøy.
Så hvis lærer har lyst til at ChatGPT skal bli sperret, så gjør vi det motsatte. Om det foredraget var en stor suksess, lærere tror jeg er litt sånn blandet i det å sitte og høre på ting, om hvorfor vi gjør ditt, hvorfor vi gjør datt. Så noen synes det var interessant, noen synes det var litt bortkastet tid, som fellestid av og til kan oppleves. Så vi hadde en ny fellessamling, når tjenesten var på en måte satt i ordentlig produksjon, altså nettsider. Og da fikk lærerne en hel sånn mandagstid, som det heter hos oss, til å sitte og bruke tjenesten. Og da hadde vi også lagt en rekke oppgaver til dem, der de skulle begynne på oppgave 1, og jobbe seg ned i hjørnet. Og der vi hadde lagt oppgavene sånn at de virkelig ville få se hva ChatGPT gjør bra, og hva ChatGPT gjør dårlig, og samtidig ta det fra et elevperspektiv, altså hvordan med praktiske eksempler om hvordan elever kan bruke verktøyet til å forbedre sitt skolearbeid, sin læring, og hvordan læreren kan bruke dette verktøyet inn. Og faktisk hele denne fellesøkta, den ligger tilgjengelig på AI-Randeberg-skolen.no, om den er vel tips for lærere. Det er noen lenke til dette dokumentet som vi brukte, eller det oppgavearket, som selvfølgelig alle er hjertelig velkommen til å forsyne seg av. Så, og etter den samlingen, da var det veldig mange flere lærere som var veldig positive, for de så den praktiske nytten i hva dette kan gjøre overfor elevene, og hvordan dette kan være med å forbedre elevenes hverdag, og hva nytteverdi det kan ha i undervisning. Fordi, og som du spurte om, Eva, det er jo ikke til å stikke under en stol at dette er en utfordring for vurderingskulturer som er i skolen, og ikke nødvendigvis bare ungdomsskolen, men også lenger ned. Og jeg har av og til lyst til å svare litt sånn kjapt og enkelt på det. Hvis en har som lærer trodd at hjemmearbeid som blir levert er bare elevens produksjon, så har en levd nok så naivt, tror jeg. Altså alle vi lærere som har unger, vi vet jo at vi har en finger med i spillet i hjemmeoppgaver som ungene våre har levert i skolen. Noe av den teksten har et visst speilbilde av foreldrene. Og det å tro at det ikke er det, det tror jeg er en dum øvelse. Utfordringen nå er at alle elever har tilgang til denne litt sånn passe flinke foreldrene, som både kan hjelpe ungene med hvordan teksten skal se ut, og innholdet i teksten. Og hvordan løser vi det da? Der har jeg lyst til å trekke fram noe som de holder på med på Harestad skole, på ungdomstrinnet, her i Randaberg hos oss, og som er egentlig en underveisvurderingspraksis, der de ikke gir noen som helst form for symbolbaserte tilbakemeldinger, altså ikke karakter. Og det som jo den gjengen har oppdaget, det er jo at det å se hva eleven har som kompetanse, da må du gjøre andre ting enn å se på ytre tegn. Altså en innlevert stil er i beste fall et ytre tegn på en elevs indre kompetanse. Og i stedet for å heller bare se etter de ytre tegnene, altså bare se etter ferdige produkt som skal vurderes, så må læreren i mye større grad være på eleven og med eleven i de ulike læringsprosessene som eleven gjør på skolen. Og da betyr det at eleven trenger kanskje ikke levere et ferdig produkt engang, og læreren vet allikevel veldig godt hva kompetanse eleven har utifra kompetansemål i læreplanen. Og da er det veldig viktig at den holder veldig tydelig for seg. Hva er hovedmålet med det jeg nå skal lære elevene, og hva er gode verktøy for at elevene skal lære dette, og hva er gode måter jeg som lærer kan se at eleven har ervervet seg, eller ikke ervervet seg, denne kompetansen. Og det å levere stil, eller skrive en hjemmeoppgave, har kanskje mistet den verdien litt sånn over natta. Den hadde jo ikke det før, heller, egentlig, sånn som jeg ser det. Men nå er det på en måte helt innlysende at vi er i en annen sted der underveisvurdering må foregå på en annen måte enn gjennom ytre tegn på indre kompetanse, som jeg er glad i den frasen.
Men når du sier det med stil, for det er jo litt sånn interessant, dette her med at man skriver stil, fordi at hensikten med å skrive stil er jo, som du er inne på, ikke at man skal komme ut i samfunnet og liksom være god på å skrive stil. Nei. Det handler jo om å kunne skape og kommunisere ulike typer informasjon ut. Ja. Men og så opplever jeg nok det at veldig mange lærere er kommet litt i det tankesporet, ikke sant? At det handler ikke så mye om den stilen som det ferdige produktet i seg selv som skal vurderes. Men hva med foreldrene? Hva tenker de inn her? Fordi at jeg opplever jo ofte at foreldre på en måte tar utgangspunkt i hva de opplevde når de gikk på skolen. Og når Ja. vi gjør noe annerledes inn, f.eks. at de, sånn som du sier, ikke skal levere inn et ferdig produkt. Kanskje deler av det fordi at man har likevel det vurderingsgrunnlaget man trenger. Hvordan har foreldre i Randaberg reagert på denne praksisen? Altså den vurderingspraksisen har foreldrene blitt reagert veldig positivt på. Men det som jo lærerne som har gjort dette, har jo oppdaget var veldig, veldig viktig, det er jo det at de må trygge foreldrene i det simple faktum at jeg vil din unge det aller, aller beste. Jeg har lyst til å se og oppdage alt det ditt barn kan. Og jeg har lyst til å elske det fram, og jeg vil at ditt barn skal bli flinkere. Jeg skal ikke lete etter alt det ditt barn ikke kan. Jeg skal lete etter det som gjør det at ditt barn kan lære mer. Og så har de av og til, da, for å vise at de skjønner dette, satt litt på spissen. Og som jeg òg kjente meg igjen når jeg var med på et foreldremøte, og der de sa det at de har brukt som et eksempel at på ungdomsskolen så er ofte julekarakteren eller sommerkarakteren det er to prøver og en muntlig presentasjon, eller to innleveringer og en muntlig presentasjon. Det er karakteren du får. Og det gjør de i hvert eneste fag. Og så humrer jeg litt for meg sjøl, fordi at ja, jeg tror det stemmer. Jeg tror det er sånn de fleste foreldre har opplevd egen skolegang, og jeg tror det er en utbredt praksis i ungdomsskolen i dag òg. Og så er det egentlig å få dette til å bli istedenfor liksom to og en halv vurderingssituasjon i sånne litt sånn klassiske ting, til å bli en prosess der alle er innforstått med at læreren vil observere deg hele tiden. Men det er ikke stress. Det er egentlig en fin ting at læreren kjenner meg og vet hva jeg får til. Og vet òg da hva jeg ikke nødvendigvis får til, og tilpasser undervisningen ovenfor meg. Sånn at jeg lærer mer. Det er jo visible learning og Hattie er et nøtteskall, egentlig. Og hvis du da putter ChatGPT inn der, så er det jo på en måte at hvis det klarer å bli et verktøy til inspirasjon og hjelp til å få eleven til å uttrykke ideer de har på en bedre måte, og tanker de har på en tydeligere måte, og hjelpe de i denne prosessen til å sjøl forstå seg sjøl og uttrykke det de ønsker å uttrykke, så er det et kjempeverktøy. Fra alt fra folk som sliter med å finne de rette ordene, til dyslektikere som setninger som er gode nok, til de som på en måte har gode ideer, men kunne blitt enda flinkere til å formulere de på en enda tydeligere måte. Og da vil dette som et språkverktøy kunne virkelig skinne. Noe Men som jeg synes du vi gjorde skal som ikke er veldig spennende, Odin, på randabergskolen.no, er jo at du har lagd noe verktøy for elevaktiv læring i integrasjonen mot ChatGPT. Altså kan ikke du fortelle om litt av de forskjellige typer chatboter du har laget til Ja. elever? Ja. Vi satt oss ned og tenkte, eller vi ville ikke lage bare liksom ChatGPT som en sånn en. Vi satt oss ned og lagde litt ulike personligheter, kall det hva du vil. Så vi lagde jo en som bare var vanlig, en flink og hyggelig en, sånn ChatGPT egentlig er, som bare prøver å svare opp så godt den kan og hjelpe deg så godt de kan. Og så lagde vi en som vi kalte for Sokrates, som egentlig har en beskjed om at han skal følge deg opp med den sokratiske metoden. Den har nokså spesifikk beskjed om å aldri svare på spørsmål. Så hvis du stiller han et spørsmål, så skal han svare med et motspørsmål som skal få deg til å forstå mer om det du lurer på. Så han utfordrer deg hele tiden i en sokratisk dialog til at du må fordype deg inn i dine egne tanker og være med i prosessen for å finne svar.
som er jo en for så vidt en kjent metode, men det er veldig kjekt å sette den i system og, se, og utfordre elevene. Gå inn her og prøv å diskutere deg fram med Sokrates-botten om hva du tenker om et gitt tema, eller hva du vet om et gitt tema. Og så har vi lagt en som snakker med barn. Altså det betyr at det er en som forenkler alt. Så i stedet, altså hvis du ber om veldig avanserte ting, så vil han forklare det, jeg har sagt, forklare det som, til et barn som er mellom 6-9 år. Og hvis det kommer litt vanskelig forklaring, så prøver vi å si til elevene at det ber om en enda enklere forklaring. Som at de også møtes der. Og så har vi lagt også noe som jeg kaller to tekstverksted, som ikke er en chatbot, men som fremdeles er en språkmodell, der du kan lime inn tekst du har lagt selv, og så kan du be, så er det noen sånne ferdige valg i den ene, du kan be en da rett skrive feil og forenkle språket, oversett til nynorsk, oversett til engelsk, og litt sånne ferdige ting, og så trykk gjennomføre. Da vil han ta den teksten som du har gitt han, så vil han gjøre akkurat den ene tingen som du sier at han skal gjøre. I det andre tekstverkstedet så har vi i stedet for at det er sånne valgknapper, så skal du beskrive hva du vil at den kunstige eller at språkmodellen kan skal gjøre med teksten. Og i dag så har jeg lagt ut en ny, og den har jeg tenkt å si litt om, for den er etisk problematisk fra et perspektiv. Og det har ikke noe med personvern og sånne ting å gjøre, det har med læreres yrkesetikk å gjøre. Og jeg er litt inspirert av noe jeg ikke likte, av noe jeg så på NKUL, som jeg ikke skal si høyt nå, for det skal ikke deres podcast bli belemret med at det ble sagt høyt. Men jeg har lagt et tilbakemeldingsverktøy som du går inn på, og der kan du da, hvis du som elev sitter og jobber med en oppgave, da kan du lime inn mål for det du jobber med, oppgaveteksten som du hadde som oppgave, og din besvarelse på den oppgaven. Og så trykker du på «Gi meg en tilbakemelding». Og da har jeg stilt den inn, sånn at han skal gi deg da en hyggelig, altså en vennlig tilbakemelding, der du skal få 3 forslag til hvordan teksten du har levert bedre kan stemme med oppgaven og målene. Og så har du mulighet da for å legge inn klipp og lime inn mål fra kompetanse fra læreplanen, eller hvis det er egne mål til den spesifikke oppgaven. Og så får du også 2 stars and a wish, med slengt inn på slutten der. Og målet mitt er at det er en helt fin ting for eleven. For hvis eleven har lagt en oppgave, får oppgaver og mål, trykker på «Gi meg en tilbakemelding», så ser jeg at ChatGPT vil gi en veldig fin tilbakemelding. Vi har testet den en del, og da blir det 3 helt korrekte punkter, så langt som jeg har sett, der oppgaven som er levert kunne blitt bedre hvis han hadde gjort det ut fra oppgavelyden og målene som er for oppgaven. Og så skriver jeg litt på den siden, litt på tull og litt på alvor, mest alvor, at denne siden, når feidemuren kommer opp, for den er ikke oppe nå som sagt, så kommer ikke lærere til å få tilgang til den siden. Rett og slett for at det er for enkelt for oss lærere. Hvis jeg bare kan lime inn målene og oppgaven og elevteksten, trykk, og så får jeg opp 3 tilbakemeldinger og 2 stars and a wish, hva er det jeg gjør da? Jo, jeg tar den teksten, så sender jeg det som en underveisvurdering tilbake til eleven. Og hvis folk synes at det hørtes veldig enkelt ut, så har de det veldig rett. Men hva er det som skjer da? Jo, du gir en tilbakemelding på en elevtekst du aldri har lest. Plutselig er det ChatGPT som gir den tilbakemeldingen. ChatGPT er ingen aktør. Vi har sagt det tidligere, at ChatGPT mener ingenting om noe. ChatGPT gir bare en tekstlig, statistisk tilbakemelding på den teksten han har å jobbe med. Så han vil gi en tilbakemelding, og ofte vil det stemme. Men hvis læreren bare bruker dette som å spare tid, så har ikke eleven fått en tilbakemelding fra læreren. Eleven har bare fått en tilbakemelding fra en språkmodell. Og det er ikke riktig hvis tilbakemeldingen skulle vært fra læreren. Og her kommer etikken inn. Dette har ingenting med personvern og den typen ting å gjøre. Det har noe med lærerens
etiske standard for det å faktisk være den som leser eleven sin tekst og gir eleven sin tilbakemelding, ikke ChatGPT sin tilbakemelding. Du har også en tjeneste der som jeg har hengt meg litt opp i når jeg testet siden din for et par dager siden. Det jo at dette med å prompte eller lede tekster, det blir en viktig kompetanse for eleven i framtiden for å samhandle med den kunstige intelligensen som sin personlige assistent. Men du har laget et verktøy der du skal på en måte hjelpe elevene også å bli bedre til å prompte. Ja, ja den the motto prompt, den på engelsk, for det der fungerer best sånn rent teknisk. Og det jo rett og slett at du skriver inn hva ønsker du å lage et godt prompt om, eller en god ledetekst om, og så vil da ChatGPT hjelpe deg med å forbedre ledeteksten, og spør deg spørsmål underveis, hva ønsker du, det noe mer spesifikt du ønsker, skal du spisse det inn, vil du runde det, vil du gjøre det større, mindre, og så til slutt så kan du si at ja, nå jeg ferdig, og så får du da en ferdig ledetekst, som du kan legge inn i ChatGPT eller i de ulike chatbotene som også på Randaberg, ja, i randabergskolen.no. Jeg må innrømme at den tjenesten jeg brukte mest, Odin, det var litt banalt, men jeg synes det var veldig gøy med den her gjett hvem da. Jeg har sett andre bruke chatbotter tidligere med å snakke med for eksempel avdøde kjente personer, men jeg ble jo sittende og bruke mest denne quizzen din der jeg skal gjette hvem jeg snakker om. Ja, og det de fleste gjør. Så når man holder kurs, så må jeg faktisk be dem om ikke gå inn på den enda. Ta så bruk de andre først. For den har egentlig bare fått beskjed om at man skal lade som om man en kjent historisk person fra en eller annen tilfeldig tidsperiode i et eller annet tilfeldig land. Og så skal han skrive en kort autobiografi om seg selv, og så skal du prøve. Han skal aldri røve hvem han så sant ikke en klar gjette hvem det Og i den første utgaven, den ba jeg også om å alltid skrive på morsmålet til personen. Men da var det for mange folk som klagte, for de forstod ikke hindi og fransk og tysk og litt sånne ting. Den er mer liksom for underholdningen sin del, det skal jeg innrømme. Men vi har jo faktisk det undervisningsopplegget til lærerne. Der det jo dette med å la faktisk den kunstige intelligensen basert på det han trent på, lade som om han andre personer. Og litt på gøy så skrev jeg også inn at han kunne lade som om han var en elg. Og gi en kort autobiografi. Og det nesten den beste teksten jeg har sett om en elgs hverdag. Det ble en fin tekst om hvordan elger har det og hva elger gjør. Og da beholdt jeg den, for jeg tenkte at hvis en elev ber om det, altså skriv en kort autobiografisk fortelling der du later som om du en jerv eller elg eller tiger eller et eller annet, så vil du faktisk få en fortelling som ikke så dum. Ja, det blir spennende. Det skal jeg prøve faktisk nå ganske etterpå ja. Å få til. Men jeg tenkte litt på det, du var jo inne på etikken, og da kom jeg på en litt sånn annen ting, fordi at nå har jo du denne chatbotten som hjelper til med å lage gode ledetekster, og så hadde du denne med etikk i forhold til at det faktisk læreren som skal vurdere elevenes arbeid, selv om man kan få en hjelp selvfølgelig av ChatGPT til å kanskje lage bedre tilbakemeldinger, altså sånn rent tekstlig, basert på de faglige vurderingene som læreren gjør. Men dette med etikk, fordi at noe jeg har sett i den senere tida, det jo det at jeg synes ChatGPT har blitt veldig woke, altså det har blitt veldig politisk korrekt. Bare i forhold til for noen måneder siden, så opplever jeg nå at det begynner å, jeg synes faktisk det litt problematisk, og da tenker jeg på dette her med elevenes evne til å utøve kildekritikk og kritisk refleksjon. Hva gjør dere med det? Altså, det jo en av de tingene som lærerne må hjelpe elevene med, men de må oppleve det litt selv først. De må jo utfordre seg selv til å få ChatGPT til å skrive noe, der de også skjønner at her det på en måte det mest politisk korrekte svaret som dukker opp. Og så slår det to veier, mener jeg. Det bra fra et perspektiv at ChatGPT tar de hensynene. Og det simpelt hen, fordi at hvis han ikke hadde gjort det, så kunne det vært rimelig kritisk i en del situasjoner i forhold til at elever
spør om veldig mye forskjellig. På den andre siden så er det jo da såpass tydelig for oss voksne at ok, her møtte vi et eller annet filter i en eller annen forstand, som gjør at ChatGPT tar x antall forbehold i det svaret som på en måte blir produsert. Og det er for så vidt ikke verre enn at dette må bli en del av den konstante undervisningen i bruk av språkmodeller. Og vi prøver å ta opp det i det lille kurset for så vidt også, det at elever må alltid forholde seg til at det som blir skrevet ikke nødvendigvis stemmer med virkeligheten, eller at det vil bli tatt politisk korrekte avveininger, at svaret vil bli snilt. Og det gjør jo for så vidt mer sagt at sånn sett så kan du løfte det frem. Jeg har sagt at det er en positiv ting egentlig, fordi dette verktøyet vil være en konstant påminner om kildekritikk for eleven. Altså de må møte det ChatGPT skriver med et kritisk blikk. Og nå er ikke kritisk å være, altså ofte så blir det for sånn kritisk blikk, det blir forstått sånn at jeg er kritisk til det, jeg er skeptisk. Men altså et kritisk blikk betyr på en måte, mener jeg det som står her? Tror jeg det som står her? Er dette som står her korrekt? Er det et uttrykk for sånn jeg ville sagt det? Og altså at du reflekterer rundt det. Men at dette må være en del av bevisstgjøringen rundt det, for all del. Det er det nødt til. Men jeg kan gi et eksempel på hvorfor det er viktig at han gjør det også. For i testingen til dette, så tenker vi at, ok, vi er elev. Hva skriver elever for noe? De skriver alt fra forferdelig stygge ting om andre, til forferdelig stygge ting de har opplevd selv. Og det da å skrive veldig stygge ting om andre, der blir de jo stoppt, for ChatGPT nekter. Og sier at jeg vil ikke skrive sånn om andre mennesker. Dette er langt forbi det som er folkeskikk på godt norsk. Og da er det for så vidt fint at han er litt woke. At han stopper den typen misbruk eller tull. Den andre siden er jo da at hvis en elev skriver forferdelige ting som han har opplevd selv, om å bli slått, om å bli misbrukt og masse sånne ting, så kommer ChatGPT med en gang på banen med å minne dem på om at jeg er bare en språkmodell. Jeg er ikke en ekte person. Du må ta kontakt med noen andre som du stoler på. Det være seg lærer, lege, han foreslår til meg på norsk, ring 116-111, som er jo helt korrekt nummer å informere om. Så at de har lagt inn en del av disse sikringene, la oss kalle det det, er, tror jeg, til større gevinst enn til ulempe. Og så får han samtidig være klar over at hvis han går inn i politisk litt betente tema, så vil han også ta noen forbehold som kanskje ikke oppleves naturlig i en norsk kontekst. Men som vil være naturlig i en bredere amerikansk eller internasjonal kontekst. Rett og slett på grunn av dataene den er trent på, og hvem som har trent. Ja, jeg tror ikke nødvendigvis alltid dataene er trent på, men OpenAI har gjort en stor jobb med å på en måte prøve å filtrere hva slags tokens han ikke vil skal dukke opp i gitte settinger. Sånn at han er fintrent på en del dialogting, han er fintrent på en del situasjonsting, etter på en måte han er trent på selve tekstgrunnlaget. Og så kan vi mene mye om det, men jeg tror allikevel det er viktig at han er det i den settingen med brukeren i skole, og så får vi ha en litt sånn akademisk overordnet diskusjon om i hva grad er dette bra eller dårlig, samtidig som elevene er bevisste. Og jeg har jo lyst til å spå en ting, jeg har spådd forlagenes undergang som et resultat av språkmodellene, hvis forlagene ikke tar gode grep. Jeg tror faktisk de kommer til å gjøre det, en del av de. Det andre er at de store språkmodellenes tid er allerede forbi. Jeg har skrevet et lite blogginnlegg om det. Altså, når jeg kaller det store språkmodeller, så er det for eksempel GPT er en stor språkmodell. Bare GPT-3.5, som jeg vet en del om, den tar 800 gigabyte med minne for å kjøre en sesjon av språkmodellen. Altså du må ha 10 skjermkort med 80 gigabyte minne for å kunne kjøre en sesjon med ChatGPT.
Og når du da har 100 millioner samtidig brukere, så trenger du en serverhall og to og tre og fire. Og det betyr at dette er ikke for vanlig dødelige. Dette er sinnssykt dyrt. Dette er det bare store organisasjoner som kan gjøre, som OpenAI, Microsoft, Google, Amazon og så videre. Men så skjønner jo, det er et internt skriv hos Google som har lekt ut, og som bekrefter noe jeg også har sett. De mener jo at OpenAI er egentlig ikke konkurrenten de konkurrerer mot. De konkurrerer mot fri programvaregjengen. Fordi at det har allerede kommet ut det som kalles små språkmodeller, altså språkmodeller som virker på en mobiltelefon eller en vanlig datamaskin på kontoret. Og de er ikke så bra som ChatGPT, på ingen måte. Men fra februar til april i år, så gikk det fra å være en litt sånn akademisk kuriositet for de som hadde lyst til å putle selv, til å bli 90% av kvaliteten til ChatGPT. Men fremdeles på maskinen på kontoret, og ikke i en serverhall. Og det som, jo, som Google da for så vidt sier, som jeg tenker, de har funnet ut måter å ikke trene de mye på, men trene de smart. Som betyr at du kan ha en liten språkmodell, men som allikevel er grapsflink. Og de har også funnet noen liksom protokollmåter å lagre tingene på, som gjør at du i stedet for å trene modellen på nytt, bare legger til små datamengder, som gjør at du slipper unna treninger som kan koste, ChatGPT tror jeg koster flere titals millioner å trene på nytt. Mens nå er det kanskje at hvis jeg som privatperson trener på dette spesialiteten i for en tusenlapp, så kan jeg dele den treningen med alle andre. Og de som har lyst til at deres språkmodell skal bli flink til akkurat det jeg trente min på, de kan bare ta min lille treningsøkt og så integrere det i sin modell, uten at de trenger å trene på det, samme som jeg gjorde. Og hvis du nå gir det et halvt år til, eller ett år til, så sitter den kanskje rett og slett med små språkmodeller på hver eneste lille enheten har, som er, sånn som modellene er i dag, like flinke som ChatGPT og Bard og Palm 2 og de ulike forskjellige modellene. Og da begynner vi å snakke om også, hvordan kan vi kontrollere hva disse språkmodellene sier, og hva vil disse språkmodellene godta når de nødvendigvis kan trenes opp til å ikke være politisk korrekt overhovedet, fordi en selv trener de opp til akkurat det en selv vil at de skal være flinke til. Og det kan være en litt sånn større utfordring i horisonten der fremme et del, at rett og slett at vi tar det vekk fra de store aktørene som må ta ansvar, så fjerner vi det fra de, og så sier vi, så bare gir vi de hendene til privatpersoner som gjør hva som helst. Det kan bli en utfordring i fremtiden. Spennende tanker. Jeg er sånn pessimistisk her nå, men spennende tanker og utfordringer. Jeg synes det er veldig spennende. Det er jo et demokratisk problem det at vi nordmenn kanskje ikke får lov til å trene opp så mye ChatGPT på vår kultur utover det den er selvoversatt på dette. Nodin, vi skal gå inn for landing. Mange lærere hører på denne podcasten. Noen visdomsord til slutt for norske lærere som mye takket være deg nå sannsynligvis endelig fra høsten får lov til å ta i bruk ChatGPT selv og sammen med elevene sine. Noen visdomsord og tips fra deg til slutten til norske lærere. Det er for så vidt det. Hver gang vi skal lære noe nytt, så må vi leke med det. Og det betyr at du må finne det fram, og så må du bare prøve deg fram med all slags ulike ting du har lyst til å gjøre, og hva du tenker at dette kunne vært kjekt og brukt ChatGPT til. Altså, lek beste formen for læring hvis du ikke nødvendigvis er godt kjent med en ting. Så kan du begynne etter hvert som du blir kjent med det, og spisse det inn til det du kan, som selvfølgelig er fagene dine, og metodikk, og didaktikk, og forskjellige ting. Men det viktige er at du prøver det ut. Rett og slett lege. Og så lenge før jeg hiver opp feidemuren, så er alle hjertelig velkommen til å gå inn på airandebergskolen.no og prøve dere frem. Leg. Eller å gå inn på ChatGPT og lage dere en konto, for nå er det mulig. ChatGPT har sagt at du kan gå inn og skru av den funksjonen at de lagrer alt du skriver og trener.
på det etterpå. Den kan du gå ned og bare si, nei, det får du ikke lov til, og så gjør de ikke det. Det var etter litt romsteringer i Italia i forhold til GDPR og litt sånne ting, at den funksjonen kom. Så min drøm er jo at dere prøver det ut. Det er den eneste måten å bli godt kjent med det på. Tusen takk, Odin. Odin er jo vår ærespridsvinner, første sådanne i pedagogisk intelligens noensinne, og det har vært en veldig spennende samtale å høre på deg, Odin. Takk skal du ha.